prater bra norsk til å komme hit når du var 4 år. Ja. Husker du noe fra flykten, eller? Nei, jeg har noen minner, men jeg vet ikke om de er sånn påtatte minner. Du har sett på bilder og sånn? Ja, det, det alltid som jeg husker ting fra bilder, så jeg også tror jeg husker at jeg ble voldtatt, men jeg har bare sett i videoene.